Grobak gikk store deler av siste etappen og lurte bak tyske Fabian Riesle, før han dunket forbi og distanserte ham på oppløpet. Dermed sikret Melhusmannen lørdagens tredje norske seier av tre mulige Lillehammer, etter at Maiken Caspersen Falla og Johannes Høsflot Klæbo sørget for jubel tidligere på dagen. Det smakte godt, laget gjorde en kjempeinnsats i bakken. Tyskland var jo suverene forrige sesong. Jeg var glad for å komme først i mål, sier Grobak til NRK. Frankrike tok tredjeplassen. Om Grobak, sensasjon i OL så nær karrierestopp. Petter Northug fikk ikke muligheten til å kjempe om sprintseieren, etter at han røk ut i prologen. Ribbershopp var det lengste av samtlige. En herlig markering på hans comeback i verdenscupsammenheng, etter at kombinertalentet mistet Lars til VM og flere måneder med verdenscupkonkurranser grunnet en skulderskade. Allerede i 2016 var Ribbers ulykkesliste lang, med fall, kollisjoner, skulderskader og gjenglemte hoppdresser. Dette lover bra, det var tungt å komme i gang igjen, men godt. Jeg har jo vært ute i nesten tre sesonger. Jeg har vært superdigg i hele sommer, men fikk en liten nedtur da jeg ble syk foran NM. Det var klokt å vente til Lillehammer med å konkurrere igjen, sier Riiber. Norge skaffet seg et fantastisk utgangspunkt etter hoppinnen. Jørgen Grobak, 97 meter, Jarl Magnus Riiber, 102,5 meter, Jan Schmid, 93,5 meter, og Espen Andersen, 98 meter, sørget for at Norge startet hele 46 sekunder foran Tyskland. Tyskerne hentet jevnt og trutt inn Norges forsprang, før Riiber sendte ut Grobak på siste etappen side om side med Tyskland. Den oppgaven viste seg å ikke være for stor for 26-åringen. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.